loading, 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 loading. Begynn. 163, 7, 4, 6, 34. Slutt. Begynn. 87. Jeg er snill. Slutt. Begynn. 64, 128, 8. Slutt. Begynn. 1000. 500. Jeg vet hva du tenker. Slutt. Start. Du utvalgt. Du skal reise til planet Mugge. Slutt. God morgen alle sammen. Delfinen svømmer. So long and thanks for all the votes. Tusen takk for oss. Takk. Igjen. Ses neste år. Ja, snakkes.